takk skal du ha, Marita Solbakken, for nominasjon. Dem jeg ønsker å nominere videre, det er Emil Lindstrøm, Tom Karlsson, og Maja Johanne Øvergaard, og Storm Espolin Andersen. Og hvis dere ikke gjør det innen 24 timer, da skal dere skylde meg 6 liter god og 1 kilo smågodt. Vi snakkes. Hei.